En venn av meg på Facebook inviterte meg på noe greier her på Facebook. Noe han fortalte var VGTV. Ja, ja, tenkte jeg. Jeg kan jo ta en titt på dette VGTV. Og skulle se. Det måtte jo være mulig å gjøre noe med. Her jeg sitter i Porsanger. I Finnmark. En liten plass, en liten bygd her oppe i nord. Som vinner da. Ikke så mye å se akkurat, men det iallfall klart og fint vær, og om noen dager eller kanskje en uke siden det sånn, så vil sola være kanskje til neste uke, og så har vi sola her igjen. Yes! Men som sagt, hva nå det er for noe? Man kan jo klikke seg inn her og se på forskjellige oppdrag, eller fjellklatrer, redder kattung i nød, 10 personer liker det, redder nedsnødde kamelunge, noen får kommentarer, skal se på diskusjoner, hva vil du se på VGTV? Da var det vel en som har skrevet noe, ikke så mye å skryte av. Og hvis vi går tilbake, så er det bla bla bla, se hva det var da. 8 liker det, 9 kommentarer der, 1 kommentar der, 2-7 kommentarer der, 2-3 kommentarer der. Men til tross for at det er, skal vi se, 4876 tilhengere, så er det jo ganske sparsomt med engasjement. Noe som er veldig typisk på mange av disse nettstedene, eller de her sidene. Så jeg vet ikke, vi får bare se. Ja. Jeg tror jeg bare sier at jeg skal ta en titt etter hvert og følge litt med om det er noe av interesse. Ellers ønsker jeg alle som måtte være inn på siden på VGTV. Riktig god helg. Fin lørdag og søndag og mandag. Og så får man se hva VGTV slår opp av nyheter.